Hei, jeg heter Mari, og jeg jobber som produktutvikler på Rørosmeieriet. Jeg er nyutdannet og har en master i matvitenskap. Og her på Rørosmeieriet så jobber jeg blant annet med produktutvikling. Jeg jobber litt i produksjon, og jeg hjelper til å gjøre analyser på ulike produkter. Velkommen til Rørosmeieriet. Vi ble etablert 5. januar 2001, som følge av at Tine Midt-Norge ble lagt ned på Røros. Det var 4 tidligere ansatte ved Tine Midt-Norge som gikk sammen med lokale økobønder for å stifte Rørosmeieriet. I dag har vi 38 ansatte. Rørosmeieriet produserer økologiske meieriprodukter, og vi benytter all økomjølka i traktene, i tillegg til økomjølk fra tilstøtende områder. Totalt 13 millioner liter i 2018, og forventet 15 millioner liter i 2019. Vi skal produsere i takt med naturen. I dag har vi et bredt utvalg av industrialiserte håndverksprodukter som søtmjølk, syrnet meieriprodukter, ferskoster og smør, som distribueres nasjonalt. Økologisk tjukkmjølk fra Røros ble i 2004 som det første produktet i Norge beskyttet som en geografisk betegnelse. Beskyttelsen gir Rørosmeieriet et juridisk vern og satt strenge krav til hvordan den skal produseres. Med beskyttelsen har vi tatt på oss et ansvar for å forvalte den kulturarven som ligger i den tradisjonsrike tjukkmjølka. Tjukkmjølka kjennetegnes for sin tjukke og seige konsistens. Tjukkmjølk lages med en spesiell bakteriekultur, nemlig Rørosmeieriets unike tettekultur, som gir dem særegne egenskaper til mjølka. Det er tilstedeværelsen av EPS-produserende bakteriestammer i tettekulturen som bidrar til seigheten til mjølka. Siden 1995 har kulturen blitt pleiet og holdt i live på meieriet. Den såkalte morkulturen til tettekulturen holdes på frys inntil den podes over i mjølk for å lage brukssyre til produksjon av tjukkmjølk. På Rørosmeieriet har vi streng oppfølging av tettekulturen for å sørge for at den til enhver tid er av optimal kvalitet. Ved tillagning av brukssyre kontrollerer vi at kulturen oppfører seg som den skal, med riktig syrningstid, pH-utvikling og egenskaper på ferdig syrnet produkt. Ved produksjon av tjukkmjølk podes en fast prosentandel av denne brukssyra med tettekultur til mjølka. Det er viktig at syrningsbetingelsene, sånn som temperatur, kontrolleres og opprettholdes for å få det riktige produktet. Dette er nemlig med på å bestemme balansen av de ulike bakteriene som er til stede i tettekulturen. Etter at tettekultur er tilsatt ferdig behandlet mjølk, tappes den på kartonger og kjøres på et modningsrom. Der foregår syrningen av mjølk til ferdig tjukkmjølk. Det foretas målinger av pH samt sensoriske bedømmelser av ferdig produkt før den kjøles ned videre. På labben gjennomføres det i tillegg mikrobiologiske analyser for å sikre riktig kvalitet på det ferdig syrnet produktet. Tettekulturen er sannsynligvis mange hundre år gammel, og den vi bruker i dag er satt sammen av ulike tettekulturer som ble samlet inn fra Rørostraktene på 1990-tallet. Bakteriekulturer har blitt kommersielle internasjonale handelsvarer, men vår tettekultur er helt unik og kan ikke erstattes av en annen bakteriekultur. Siden tettekultur er en tradisjonskultur, og det ikke har vært kommersialisering av denne,
så har det vært lite forskning på sammensetninga. Historisk har det vært sagt at tettekulturen stammer fra tettegrassplanten. I nyere tid er det gjort spennende forskning på sammenligning av bakterieforekomsten på bladene til tettegress og bakteriene i tjukkmjølk. Det er vitenskapelig bekreftet at bakterien fra tettegressplanten er den samme som i tjukkmjølka, og at tettegress derfor er det mest sannsynlige opphavet til tettekulturen som brukes til produksjon av tjukkmjølk. Sammensetningen av tettekulturen er ikke fullstendig kartlagt, men tidligere arbeid ved NMBU har vist at tettekulturen består av omtrent 90% lactococcus og 10% leukonostok, hvorav EPS-produserende stammene er av typen lactococcus. Vi har flere versjoner av tettekulturen lagret, sånn at vi kan være sikre på at kulturen holder seg i livet og i den kvaliteten vi ønsker den. Det hender at kulturen utvikler seg i en uønsket retning, men da tar vi bare i bruk en eldre versjon av kulturen. I slutten av år 2016 opplevde vi syrningsutfordringer. Det ble merket i en unormal smak, tynn og seig konsistens i en periode, og etter hvert full syrningssvikt. Årsaken til problemet ble funnet til å være en forurensning i meieriet med bakteriofag, altså bakterievirus, som angrep noen av bakteriene i kulturen som sørger for syrninga. Siden vi kun hadde den ene kulturen, var det ikke bare å bytte kultur da problemet oppstod. Dette var en krise for meieriet og førte et stort økonomisk tap, siden ingen syrnede produkter basert på tettekultur kunne produseres. Det ble arbeidet systematisk med å kartlegge kilder til kontaminering. Samtidig måtte vi kartlegge og forbedre rutiner for renhold og teste eldre versjoner av tettekulturen. Problemet ble løst ved en omfattende rengjøring av hele meieriet, innføring av forbedrede rutiner for håndtering av kultur og anskaffelse av tvillingen til den opprinnelige kulturen som fremdeles var oppbevart hos Tine. Denne hendelsen viste i praksis hvor sårbar tettekulturen var og behovet for mer kunnskap om bakteriesammensetninger og bakteriekulturens egenskaper ble veldig tydelig. Det ble foretatt kartlegging av bakteriesammensetninger, gensekvensering av disse for vår nåværende kultur, samt flere lignende varianter. Dette var samarbeid med blant annet NMBU. Det var en del endringer som fulgte kartleggingsarbeidet. Det som tidligere ble tatt for gitt, det har alltid gått bra, ble standardisert og laget nye rutiner på. Standardisering av kulturen, det vil si at alder på brukssyre, og du bruker nøyaktig og lik podemengde. Aktivitetsmålinger av kultur. God merking av flasker og beholdere for bedre sporing. Overtrykk på lab. Bedre renholdsrutiner. Bedre ventilasjon. Og mysetanker ble flyttet ut av produksjonslokalet. Det er forskjellige farer tilknyttet mjølk og mjølkeprodukter, og det er bestemte krav til analyseparametre for meierivarer som vi forholder oss til. Dette er beskrevet i næringsmiddelhygieneforskriften og i animaliehygieneforskriften. I tillegg til kravene som er gitt, er det enkelte prøver som gjøres for å vurdere styringstiltak og hygiene. Dette er sånn som mugg og gjær, kimtall, Bacillus cereus, og fekalforurensende bakterier som E. coli. Vi tar følgende mikrobiologiske analyser av pasteurisert mjølk. Det er Enterobacteriase, Bacillus cereus og totalantall. Vi tar også analyser av ferdig produkt, og av tjukkmjølk tar vi Enterobacteriase,
Mugg jeg, pH, og så måler vi temperaturen.